I mange hundre år hadde vi ikke noe eget skriftspråk i Norge. Vi var under dansk styre, og dansk var det offisielle skriftspråket. Da Norge i 1814 ikke lenger var under dansk styre, ble det store debatter om hvilket skriftspråk vi skulle bruke. Noen ønsket å fortsette å bruke det danske språket, men dette var folk flest uenige i. Andre ønsket å bruke det danske språket som grunnlag, men å gjøre det mer norsk ved å bytte ut særdanske ord og stavemåter som ikke lignet det norske talemålet. Knut Knutsen var en ivrig kjemper for dette. Den tredje varianten var det Aasen som sto for. Han ønsket å bygge det norske språket på de gamle dialektene. På 1800-tallet sto nasjonalfølelsen meget sentralt i den norske befolkningen. Mange hadde meninger om norsk litteratur og språk, men to skikkelser står igjen som grunnleggerne av dagens to skriftspråk. Bondesønnen Ivar Aasen var født og oppvokst på Ørsta. Ivar var glad i å lese, og bare 18 år gammel ble han lærer i hjembygda. Ivar fikk tilbud om hjelp for sin videre utdanning, men dette ønsket han ikke. Han ville studere på egen hånd, og det han lærte seg skulle han la bondestanden komme til gode, den standen han selv tilhørte. Disse bøkene jeg leser er jo skrevet på dansk. Det må da vel kunne være mulig å bruke det norske språket i skolebøker. Her er en stor jobb som må gjøres. Jeg vil skape et eget norsk skriftspråk basert på de norske dialektene. I 1840 begynte Aasen sin reise rundt om i landet. Til tross for sin dårlige helse gikk han av gårde for å treffe det norske folk. Ivar viste liten interesse for byene, ettersom han mente språket i de større byene var blitt fordansket. Arbeidet hans var tidkrevende, og han var på reise helt fram til slutten av 1860-årene. Aasen fant ut at dialektforskjellene ikke var større enn at det var en tydelig forbindelse mellom dialektene. Han viste med sitt materiale at det fantes et levende norsk språk. Språkmaterialet ble først fullstendig ved en sammenstilling av alle dialektene. At dette språket lever uten støtte fra et skriftspråk, det er et bevis på at dette språket er folkets eiendom. Et stort arbeid var gjennomført og grunnlaget for et nytt norsk skriftspråk lagt. Selv om Ivar Aasen var svært ivrig i sitt arbeid, mente andre at dette var feil vei å gå. Knut Knutsen var en av disse. Knutsen, i likhet med Aasen, ønsket også eget norsk skriftspråk, men mente at Aasens landsmål ikke ville fungere. Han mente landsmålet var en sammensetning av altfor mange ulike dialekter. Knut Knutsen var fra Holt ved Tvedestrand. Han kom fra små kår, men ved hjelp av sin far, som var utdannet lærer, fikk han tatt studenteksamen. Han arbeidet som lærer, og senere ble han overlærer ved Kristiania katedralskole. Hans interesse for det norske språk hadde alltid vært til stede, og i 1845 gav han ut sin første publikasjon. Her tar Knut til orde for at rettskrivingen skal reguleres etter uttalen. Med uttale mente han den vanlige uttale fra den dannedes munn. Jeg ønsker ikke å konstruere et nytt skriftspråk, men jeg vil gjøre om det allerede eksisterende språket til mer norsk. Det danske språket skal fornorskes. Ideene til Knut Knutsen la grunnlaget for riksmålet, og ideene til Ivar Aasen la grunnlaget for landsmålet. Videreføringer av dette kjenner vi i dag som bokmål og nynorsk. Selv om dagens bokmål og nynorsk har gjennomgått mange reformer og endringer, vil vi alltid se på Knutsen som bokmålets far og Aasen som nynorskens far.